Ja, da er vi direkte ute fra skauen i metervis med bygda. Tenkte jeg måtte dra fram mobilen litt og bare filme litt, for det var så himla fint der. Oi, her er dette for noe. Yes! Er ikke det annors? Å, pin! Hva er dette for noe? Herregud land. Dette var imponerende, det må jeg si.